Vi har fått kameramann ombord. Det er veldig bra. For nå starter ferien. Ja, nå starter ferie. Her er det jo fullt liv. Vi skrur ned det volumet her akkurat nå. Vi har vært... Ja, og der. Vi har vært og satt på strømmen bak, så da gir vi strøm her og her. Da kommer disse. Nå har vi oppdatert kartene, så nå er det nye kart, og autopiloten fungerer. Yes! Så har vi i tillegg med oss Skippo, som i fjor sommer. Det er som en sånn liten ekstra sikkerhet. For i kveld skal vi nemlig til Marstrand. Fra Fredrikstad til Marstrand. Det kommer til å bli sent. Det kommer til å bli hyggelig. Så da starter vi, så får den gått litt før vi skal dra. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Det er bare noen minutter til vi kaster loss. Det er tid for å ta på seg Trygg båt. Til alle besetningsmedlemmer, ta den på, og trykk på knappen på midten, så er du trygg, uansett hva som skjer. Det er veldig kjekt. Veldig bra. Nå gleder jeg meg. Jeg har ikke gledet meg sånn som dette, siden ved disse tider i fjor. Men da har vi en plan. Har vi sett hvilken vei vannet går i dag? Da tar vi det gamle trikset. Vi spytter i vannet og ser hvilken vei det går. Ja. Det er ikke rare strømmen, men det bitte lille av strøm som går innover, og det gjør også vinden. Så da er det definitivt det på brygga vi tar sist. Å, hvilken herlig dag, sang han. Å, hvilken herlig dotter, sier jeg. Klokka er 19:17. 19:17, avreisedag til sommerferie. Nå er trossene bak i land, og der er trossene foran i land. Så da har vi bare en igjen på midten, som straks går på land. Så legger vi klar henteliner, sånn at når vi kommer tilbake om en måned, så kan vi bare gripe fatt i et lite tynt hvitt tau. Så får vi ut trossene. Da er vi fri. Vi er fri. Ok, takk. Sandbanker rett foran oss. Derfor må vi kjøre litt. Så legger vi over. Nå drar vi på ferie. Dette går fint. Det er også verdens beste mannskap vi har med oss, og det er en glede å være i gang. Velkommen til sjøs. Det er veldig mye øl her. Jeg skal jo ha mat, eller her. Ja. Er det dine feil? Det er prioriteringer. Er du fornøyd så langt? Det har vært 10 minutter på sjøen. Ja, her er det helt supert. Nå skal jeg bare prøve å få litt orden her. Ja. Hjemmebrygget ditt, jeg skjønner at det er viktig, men helt ærlig. Ja. Maten. Maten må med. Maten med. Dette er altså nord-østsiden av Hvaler. Vi har kommet ut i Oslofjorden. Det vil si, det der er vel lever. Ja. Så dette er fjell da. Der har vi Koster. Her har vi Tisler. Der er vi i Oslofjorden. Og vi går på innsiden Kosterøyene da. Og så går vi ut, og også på innsiden Vederøyene, og følger svenskekysten nedover.
Ny båt, nye bevegelser, nytt alt. Men det funker fint. Nå er vi straks på høyde med Koster. Halvtime igjen, men her kommer Kosterøyene. Dette er Ekenes på Sydkoster. Nå er vi på høyde med et sted som alltid er med på svensk radios værvarsling. Dette er Väderöarna. Jeg vet ikke hvor lett det er å se det på kamera, for det har blitt litt dis. Men se på det havet da, dere. Dette er ikke ofte man opplever her ute. Det er riktig nydelig solnedgang har det vært også. Vi er underveis akkurat nå på vei inn i fjorden mellom Väderöarna og Fjällbacka. Og hvordan går det her borte hos deg? Nei, her går det fint. Jeg måtte putte meg litt under pleddet. Ja, fryser du? Nei, det er deilig med frisk luft, så jeg synes vi skal fortsette å ha det. Ja. Men derfor var det deilig å ha litt pledd. Ja, så godt. Og så må jeg jo... Jeg sitter veldig bra her da. Blir du trøtt, tror du? Nei, ikke foreløpig. Nei? Klokka blir en del, for at vi skal jo nå ned. Først passere Fjällbacka, og så er vi jo ganske raskt. Når vi ligger her ute og kjører rette linjer, så går jo ting ganske raskt. Så det tar ikke så veldig lang tid før vi er på høyde med Hamburgsund, og deretter Sotkanalen og Smøgen, som jo kommer i enden av den, siden av den. Så det går unna i 10 knop, men det er helt klart noen timer igjen. Ja. Jeg tror nok at det blir midt på natten, og mer enn det. Da får vi testet de røde lysene til Jan. Ja, nattlys skal vi teste. Vi har satt på lanternene, og det fungerer fint. Vi kunne selvfølgelig lagt oss i 20 knop og vært fremme dobbelt så fort, men både finansministeren og energiministeren har blitt enige om at det er sånn som dette vi gjør det på denne leggen, og så får vi se senere. Ja, og vi har jo ferie. Så lenge du orker, så... Det er så deilig, så. Jeg holder meg våken. Vi får se. Ja, det blir hyggelig det. Dette er deilig. Nå er det ferie. Yes. Det er vakkert på sjøen om natten.
skulle jeg ønske dere kunne se månen skikkelig. Da har vi fått på radaren og lagt den opp på bildet, for nå krysser vi innseilingen til, det må være Uddevalla. Det fungerer veldig bra med de røde nattlysene som Jan har installert her. Veldig behagelig å kjøre med, og har i det hele tatt en veldig fin tur. Kvart over 2 har klokka blitt. Vi nærmer oss Paternosterskjærene. Da er det ikke skrekkelig lenge igjen. Vi ser Marstrand i det fjerne. Det er sikkert helt umulig å se på kamera, men det er lysene der borte, og så er det konturene av Karlsten festning du ser i horisonten. Et kvarter nå så er vi inne i Marstrandssundet. Og det er soloppgang på gang. Nå er vi ved innseilingen til Marstrand. Klokka er 3:15. Sosietetshuset og Karlsten festning. Marstrand Gjesdal. Velkommen til Marstrand. Nå må jeg piffe-puff. Ja, nå piffepuffes det. Det er klart at 2 på 4, da må vi piffe litt. 2 på 4, da må vi fikse putene i salongen. Det er jo selvfølgelig kjempeviktig. Det er noe med å stå opp at det er litt hyggelig. Ja, det er sant. Det ble en knallfin plass. Det visste vi for så vidt, for den bestilte vi siden vi skulle komme på dette tidspunktet. Nå skal jeg ikke forstyrre naboene. De har sikkert blitt forstyrret nok av at vi kom og la til, men vi brukte nesten ikke bautrøster. Og de går stille og pent, disse Janmar-motorene, så... Men man kan ankomme når man vil eller må, og vi måtte nå. Men du skal få bli med ut og se hvor fint det er. Den der henger fast i brygga når du kommer, og så bakker man inn og henter den og går fram med den og trekker så godt man kan og gjør fast i brygga selvfølgelig. Så ligger vi fint. Nå tror jeg det er en halvtime til soloppgang, og før det skal jeg sove litt, sånn at det blir en fin dag i Marstrand i morgen. Ferien er i gang. Det er så gøy at du er med til sjøs. Kaffetid, kanskje sånn. God morgen. God morgen. Hvordan var første natten? Unnskyld. Hvordan var første ferienatten? Ja, det var veldig godt. Skal vi ha kaffe? For det er digg. Ja, veldig gjerne. Det ble ikke søvn før klokka var 4:15. Nå er den straks 11 da, så vi har sovet noe, men det blir jo... kunne vært mer. Høres ut som man har vært ute og kjøpått. Ja, det var jo det. Ja. Jeg finner ikke helt ut hvor jeg har ting, men... Nei. Her.
Jeg gleder meg. Samme møblementet, men foreløpig. Ja, men nytt sted. Og vi skal jo ta denne turen her til Månsvoll. God morgen. I Marstrand lå vi jo på den store gjestehavna i fjor. Det kan du se i episoden som linket til i denne videoen. I år ligger vi på kaien, som hører til samme gjestehavn selvfølgelig, men som en flyttebrygge som ligger langs den store steinbrygga i Marstrand. Og når man ligger her, så det faktisk eget servicebygg. Og vi pleier å ta en titt på servicebyggene. Her det forholdsvis enkelt, men det rent og pent, og det lukter godt. Dette da åpenbart guttesida. 3 toaletter. Renna og vasker. Men ordentlig rent og pent, selv om det brukt noen år. Og så det dusjer ved siden av. Her altså, lukter godt da. Rent og pent. Pluss for 3 knagger. Altså, vi vet hva som teller og gjelder. Selv om det høres rart ut. En liten lenk. Så da har vi allerede fått tatt sanitærforholdene i Marstrand sommeren 2025. Ta en titt på episoden fra i fjor, så ser du det store anlegget. Vi forhåndsbooket kaien 1, som den nordligste plassen på flytebrygga. Det var helt fint. I går da vi kom, så lå det båter hele veien her, men veldig mange av dem har dratt nå på morgenen. Det jo fint vær, godt å krysse til Danmark for eksempel, for de som skal det. Og de små lysene på bryggekanten, de indikerer om det ledig eller ikke. Nå de røde frem til klokka 13, for da ny bookingperiode. Ja, første frokost på ferien. Deilig. Ja. For et utvalg da. Her det jo bare å kose seg. Ja, bare å kose seg. Gasskomfyren fungerer. Det var kjempebra. Vi har stekt rundstykker. Oppe lagde vi jo taco i går, så det vet vi på de platene. Ja. Og så har det kokt egg i dag. Så fint. Hun prøver å lure seg unna. Så pen, vet du. Så pen. Vannmelon, ost og paprika. Nam, nam, nam. Nam, nam. Sommerfrokost mye bedre enn alle andre frokoster. Og i hvert fall hvis det står ferie mellom sommer og frokost. Det vaskes opp, og jeg har fremdeles ikke funnet den sikringen til varmtvannsberederen, sånn at jeg slipper å strekke skjøtekabel fra berederen til en annen 220. Så i dag fant jeg ut at jeg bare koker opp, eller varmer opp litt vann, og så får jeg vaske opp. Nå det sommer. Nå det sommer. Da må man ha en Hugo Spritz på Sosieteten på Marstrand. Skål. Anbefales. Marstrand leverer også på bading. Lili! Årets første bad.
Ja, jeg mener på turen i Marstrand, hvor vi dro direkte fra Fredrikstad. Det var en veldig fin tur som du har sett bilder fra. Her er hun fisken i vannet som hver eneste dagen over sommeren. Men jeg kommer til å bli dårlig av det her. Er du fornøyd med årets første? Det er en ny dag, og vi er i ferd med å planlegge avreise fra Marstrand. Her har det vært en hyggelig familieferie faktisk. Begge barna var med. Natt til fredag ankom vi i 4-tiden. Det var en veldig deilig tur som dere så. Og så har vi vært her og hygget oss. Nå er det lørdag morgen, så et drøyt døgn da ble det på denne fine plassen. Jeg anbefaler kaien om du har båt som er 14 meter eller lenger. Båter henvises til gjestehavna hvor vi var i fjor. Skal til Göteborg i dag. Kommer til å bli en fin tur. Tar ca. 2 timer og 13 minutter i 10 knop. Ganske nøyaktig 22,1 eller annet nautiske mil. En fin tur som du skal få bli med på. Er kapteinen klar for avreise? Ja, det er den. Vennligst registrer kortet ditt på navionics.com. Det kommer stadig noen nye beskjeder her. Men det skal vi nok få til. Vi får starte først. Alltid babord motor først. Egentlig ideelt sett så tenker jeg at man kanskje skal gjøre annenhver gang for å få jevnt timeantall gjennom årene, men det skal mange år til før det blir noe utslag på det. Okay. Men det er forskjell på timene på aksoparen, fordi at jeg alltid starter den ene først. Så bytte på det er kanskje lurt. Jeg har ikke tenkt over det før. Godt spørsmål. Så bra. Da er det noen, altså typ 1 minutt med tomgang, eller kanskje 2, og så tar vi akterfortøyningene først, starter på styrbord og jobber oss oppover så vi henger på den siste som vinden, altså som holder vinden. Og så rett etter at den er sluppet, så slipper vi foran, og da kommer vi til å vente i noen sekunder, så det tøvet får sunket, og så stikker vi. Det skal bare slippes i vannet, ikke sant? Ja, det skal bare slippes i vannet. Men ikke løsne på den ennå, fordi at den er ganske tung. Da kan vi sette i gang. Ja. Start. Takk. I denne hastigheten så har vi ETA 1404, er det det står? Så det blir en fin tur. Her har vi en spennende situasjon. Her ser vi seilbåten som kommer der. Den kommer fra vår styrbord. Den seiler, så vi har uansett vikeplikt for den. Og vi kan se at vi går nøyaktig like fort, i og med at fjellet på baksiden ikke innhentes eller tapes. Derfor må vi gå ned i hastighet og slippe forbi han.
Vi var på 100% kollisjonskurs og 100% kollisjonshastighet. Nå går vi ned, og da ser vi at den henter igjen på fjellet bak. Nå ser vi at den går betydelig fortere enn oss. Og kommer til å krysse foran oss før vi på samme punktet. Sånt viktig å følge med på. Det lett å se på land bak om vi har samme hastighet og dermed vil få et sammenstøt. Han vinket. Det hyggelig. En annen situasjon. Der kommer det en båt som skal krysse vår kurs. Den ser ut til å gå fortere enn oss, men vi kommer inn aktenfor tvers og bør da egentlig avpasse hastigheten så han kan krysse først, selv om han får oss på sin styrbord. Så igjen så vil jeg mene at det vi som har vikeplikt i og med at vi innhentende. Men nå begynner han å surre og legger om kursen sin rett foran oss, så det ikke helt riktig. Men vi skal avpasse når han har bestemt seg. Å kjøre inn foran noen og så gå ned i hastighet, det ikke greit. Men det ser ut til at han hadde lyst til å gjøre det. Men nå går han tilbake til opprinnelig kurs, og da situasjonen avklart. Vi i fjorden mellom Bjørkø og Torslanda. Og her går det ferger. De gule fergene. Og når man ferdes i de farvannene her, så det veldig greit å være oppmerksom på dem. Alltid vikeplikt for disse båtene som i rute. Her kommer det igjen. Og selv om vi kommer på hans styrbord, så det vi som har vikeplikt. Minnene tilbake til sommeren 2024. Verdens beste mannskap. Lili i arbeid igjen. Innseilingen til Göteborg spennende. Den fin, og den annerledes. Det skjer ekstremt mye mer her enn overalt ellers på østkysten. Og vikeplikt det ene som viktig. Ta det med ro det andre som viktig, og følg angitt hastighetsbegrensning, det det tredje som viktig. Så her politibåten stadig rundt hjørnet og henter deg inn hvis du kjører for fort. Du har lenge plass der inne nå. Det understår det. Det litt spenning knyttet til vår plass også, for det blåser litt, og vi skal altså helt innerst i gjestehavnen Lilla Bommen i Göteborg sentrum. Og da vet jeg ikke med deg, som kanskje kjører båt du også, men jeg alltid litt sånn smånervøs før man skal legge til, for det mye som står på spill. Og nå det jo også forholdsvis ny erfaring for meg å håndtere denne båten. Men så langt har det gått bra. Bank i bordet. Vi skal få det til i dag også. Her kommer TN Kjøkøy-fenderen, verdens beste matros. Vi sniker oss oppover Gjøta elv. Ikke noen sånn ferger eller noe bak oss nå som ser ut til å ankomme? Nei. Nei, flott.
Hvordan går det bak nå, Lili? Det er helt nydelig her. Ok. Du kan kanskje gå litt, går det an å komme, du kan bare sige. Det går bra med seilbåten, men vi har ikke veldig mye å gå på. Nå da? Det går fint. Nå er du snart forbi svingen, så det går bra. Går det greit? Ja, det går bra. Vi må litt, skal vi se, gå litt frem igjen. Da. Skal vi styrbord eller babord? Nå kan vi gå litt bakover. Er det greit? Ja, fint. Kan du sende en av dem ut på siden for å få et tau fra siden og ned på utstikkeren på styrbord? Utstikker på styrbord. Der, ja. Han er Der allerede. kommer Herman. Ja. Vi klarte det. Vi klarte det. Vi klarer det. Ok, sånn gjorde vi det.